Velkommen til programmet Miraklet er ditt. Mitt navn er Svein Magne Pedersen. Jeg er evangelist og daglig leder i Misjon Jesusleger i Vennesla ved Kristiansand, Norge. I dette programmet fokuserer vi på evangeliets to viktigste sider, helbredelse og frelse. Vi fokuserer på Gud som miraklets Gud. Hvis du er syk og ønsker å bli helbredet, eller du ønsker å få en personlig kontakt med Gud, er dette programmet for deg. Bli med oss gjennom hele programmet, for til slutt vil jeg be for deg som er syk og trenger å bli helbredet. Jeg vil også be for deg som ønsker å motta tilgivelse og evig liv. Senere i programmet vil du få møte en gjest som vil fortelle om sitt mirakel. Hvert år tar mange tusen kontakt med oss på helbredelsesenteret vårt i Vennesla, Norge. De ringer, skriver brev eller sender e-post. Og mange kommer langveisfra for å delta på våre helbredelsesmøter på vårt nye helbredelsesenter. Du er også hjertelig velkommen til å ta kontakt. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Dette programmet vil bli oversatt til flere språk og sendt over store deler av verden. Vi vil sette stor pris på at du som ser på nå, tar kontakt med oss. Gå inn på vår norske eller engelske nettside. Adressen står på skjermen. Misjon Jesusleger har et bokforlag, forlaget Legedom. Her utgir vi våre bøker. Jeg har skrevet mange bøker om helbredelse og frelse. Her er min siste og nyeste bok, Nøklene til din helbredelse. Mange spør, hva skal jeg gjøre for å bli helbredet? I denne boka presenterer jeg 8 viktige nøkler til helbredelse, alt underbygget med Guds ord. Hva kan årsaken være til at helbredelsen uteblir? I boka har jeg 15 mulige svar på dette vanskelige spørsmål. Vi utgir også et blad som er blitt veldig populært, bladet Legedom. Det ble startet i 1990 og har en lesekrets på over 200 000. 3% av Norges befolkning leser dette bladet. Her presenterer vi vitnesbyrd og bilder av syke som er blitt helbredet. Veien til frelse blir også klart presentert. Legedom kommer ut annen hver måned. Det har hendt at noen har suttet og lest i bladet og blitt helbredet. I Legedom kan du også lese aktuelle emner om tro og helbredelse. Send oss ditt navn og adresse, så skal vi med glede sende bladet til deg. For kort tid siden hadde jeg 2 møter i Porsgrunn Baptistkirke. Her var det mange som ble frelst og helbredet. Det er borte. Det er borte. Ja, det er borte. Hva som er borte? Det vonde er borte. Jeg kan løfte armen over der. Jeg kunne bare så vidt opp det her. Mange opplevde mirakuløse bønnesvar da Svein Magne Pedersen besøkte Porsgrunn Baptistkirke. Han forkynte evangeliet for full sal 2 kvelder, og 20 personer ønsket å bli frelst i møtene. Lørdag kveld var det møte helt til klokka 4 om morgenen, og søndagen til klokka 3, fordi mange ville ha forbønn. Tone Lyngmo hadde forkalkning i venstre skulder. Det har jeg hatt inn 4-5 år etter å ha spilt håndball på litt høyere nivå, så jeg fikk en skader i venstre skulder og oppover i nakken, oppover i hodet her. Sånn. Så egentlig skulle jeg nok aldri bli kvittet, sa legen. Og de har latt være å skrape, for de ville komme tilbake hvis de skrapet det bort. Er du på å bli helbredet? Og det som skjedde ikke, det er jo helt utrolig, for jeg kjenner at jeg kan løfte opp og bevege skuldrene. Kurt Müller ble helbredet i høyre foten. Det var senebetennelse, akillessene. Den var skadd? Senen var nesten revet av. Så legene kan ikke gjøre noe, bare sitte i ro. Slimposebetennelse også, hadde du ikke det? Slimposebetennelse, men den hadde ikke oppdaget før. Efter feilbehandling. Så nå vet ikke de hva de skal gjøre? Så visste de ikke hva de skal gjøre. De sa bare du må holde deg i ro, eller så river scenen helt av. Så kommer du på møte her i dag? Ja, så kommer jeg på møte. Og hva kjente du? Nå kjenner jeg varmen først, og så... Nå går det bra, nå kan jeg springe. Kunne ikke springe på 2 år. Nå kan jeg gå 2 år igjen i skogen. Det kunne jeg ikke på 2 år. Så du er idrettsmann? Ja.
La oss se om du kan springe. La oss ta altså en rask tur nedover der. Sånn springer en fra Østerrike. Kom igjen! Kjenner dere denne herlige mannen her? Ja! Takk, Jesus. Takk skal du ha. Mange sier, dette med helbredelse er så vanskelig. Jeg prøvde å få det til, men har ikke lyktes. Hva skal jeg gjøre for å kunne motta helbredelse fra Jesus? I dag skal vi se på noen viktige retningslinjer for helbredelse. Punkt 1. For å bli helbredet må du innrømme at du er syk. Noen tror at hvis man forteller om sin sykdom, vil Guds kraft slutte å virke på dem, og djevelen får mer tak på sykdommen. Men når vi leser i Bibelen, ser vi at de som kom til Jesus med sitt problem, var bunnærlige og fortalte hva som feilte dem. Punkt 2. For å bli helbredet må du ha et sterkt ønske om å bli frisk. Alle de som ble helbredet i Bibelen hadde et sterkt ønske om å motta legedom. Noen kom langveis fra til Jesu helbredelsesmøte. Andre ble båret til ham. De hadde et stort mål å motta helbredelse fra mannen fra Nazaret. Punkt 3. For å bli helbredet må man kjenne til løftene i Bibelen. Hvor mange ønsker Gud å helbrede? Jesus representerte Guds fullkomne vilje. Om han står det, han helbredet dem alle. Han har ikke forandret seg. Jesus er interessert i å helbrede deg, for han døde for alle menneskers synder og sykdommer. Medisin for din legedom er allerede blitt betalt for. Punkt 4. For å bli helbredet må du fjerne eventuelle hindringer for din helbredelse. Det kan være at du tviler på at Gud vil helbrede deg, vantro og andre synder som kan være med på å blokkere for Guds kraft. Jesus lærte oss å be, forlat oss vår skyld som vi også forlater våre skyldnere. Hvis vi er bittre og hater mennesker fordi de har vært vonde mot oss, vil det hindre Gud fra å tilgi oss. Kanalene for hans kraft er stengt. Vær villig til å tilgi mennesker, selv om de ikke vil innrømme det gale de har gjort mot deg. Tilgivelse er et valg og ikke en følelse. Det starter med deg og meg. Tilgivelse åpner kanalene for Guds kraft. 5. Benytt Guds metode for helbredelse. Det finnes om lag 20 metoder for helbredelse i Bibelen. Men den viktigste av dem alle er troens bønn. Du må be i tro på at Gud skal helbrede deg. Du kan be for deg selv, eller få forbønn av en kristen venn, eller av en som har helbredelsens nådegave. Du kan også motta en salveduk eller bli salvet med olje. Dra på helbredelsesmøter hvor tro blir forkynt og hvor Guds kraft blir fremelsket. Du er hjertelig velkommen på helbredelsesmøter på vårt senter i Vennesla. Hver sjette uke arrangerer vi helbredelsesmøter her. Punkt 6. Det sjette og siste punktet er ganske enkelt å handle på Guds ord. I tro komme til Gud med ditt problem og motta helbredelse. Mot slutten av dette programmet vil jeg gjerne be for deg som ser på. Vår gjest i dag fikk dårlige nyheter fra legen sin. Alt håp var ute, og hun så døden i øynene. Laila, når til begynte kreftmarerittet ditt? Det begynte i 2000. 2000. Oktober 2000. Hvordan ble det oppdaget at du hadde kreft? Hvordan kjentes det? Jeg hadde blødninger av tarmen. Og reiste ut på legevakta og fikk bekreftet der at det var kreft. Hvilken sykehus var det? Det var Skien. Bekreftet at det var kreft? Ja. Det var vel en sjokkopplevelse? I grunnen ikke. Nei. Fordi jeg kjente, jeg er frels, og jeg kjente Guds kraft slo inn i kroppen min. Og vi skulle ha gjester, og de ville lagt meg inn øyeblikkelig, men jeg kunne ikke det. For jeg skulle ha bønnemøte hjemme, og det ville jeg ha. Så jeg kjente. Så du kom inn,
Så du fikk styrke fra Gud og dro til sykehuset? Ja. Og der fant de ut kreft i tykktarmen? Ja. Og ble lagt inn og operert på bare noen få dager. Og, i all hast. Og de var gått til lymfene også, var det så? Da, kreften ja. Spredt seg til lymfene? Ja. De tok en bit av tykktarmen. Forklar, hva var det de tok? Hva var det de gjorde? De tok 27 centimeter av tykktarmen og to lymfer som var gått ut av tarmen. Som de fjernet. Og hva sa de etterpå der? Da sa de at jeg var kvitt alt sammen. Mm-hmm. Men det var jeg jo ikke. Men du var glad da, når de sa det? Ja. Jeg var, endelig var du fri? Ja. Kom glad hjem og ja. Sa til andre at kreften er borte? Ja. Men hva skjedde så? Så kom vi til år 2002. Ja. Jeg hadde jo gått til kontroll hver tre måneder. For kreften, det er normalt at den gjør. Og da skulle de ha meg inn i maskinen, for de så vel noe på blodprøvene, tror jeg. Så de ville ha meg til undersøkelse. Og da avdekket de kreft i begge lungene. Kreftsvulser i begge lungene. Det var vel et sjokk for deg? Det var et sjokk. Det var en nedtur. For da satt både jeg og min mann der og fikk beskjed om at det var ingenting mer de kunne gjøre for meg. Det gikk en vei, og det var døden. Og hvem var det som sa det? Hvilken sykehus? Det var i Porsgrunn, men det var en lege fra sykehuset i Skien. Det er litt samkjøring der med de legene. Så de sa rett og slett at du kom til å dø det her? Men de skulle sette i gang med cellegiftbehandling. For livsforlengende, at jeg skulle få leve litt lengre. De kunne livsforlenge livet mitt. Men du fikk smertestillende også, eller? Så fikk jeg også komme på Radiumhospitalet, og der fikk jeg to slags morfin, som jeg skulle dempe smerter med, for å ha det litt bedre i hverdagen. Og er det hvem som helst som får morfin, eller bare spesielle pasienter? Det er de som ikke har noe mer håp, og har mye smerter, som da får den behandlingen. Den målte de ut på Radiumhospitalet. Og hvem var det som det sa det? Det var en smertelege jeg hadde der. Så han sa meg ganske enkelt at du er på... Det var en dame, Anne Hansen Reet. Ja. Så med andre ord sa det, du er dødsens. Ja, det visste hun, for hun hadde satt med papirene mine. Så det visste hun. At jeg hadde ikke noe håp. Hvordan var det å ha det på den måten? Være oppgitt? Jeg var frelst, så jeg var ikke noe redd. Nei. Men jeg hadde jo lyst til å leve. Ja, for du har jo både barn og barnebarn. Jeg har barn, ja. Men jeg har ikke barnebarn. Ok. Nei. Men allikevel... Jeg kjente at jeg fikk hvile i Gud. Mm. Jeg overlot det til han som bestemmer når vi skal ut av livet. Eller om han vil helbrede meg. Mm. Jeg overlot det til han. Jeg fikk hvile i han. Laila, hva skjedde så? Så ble jeg veldig dårlig av cellegiftbehandlingene. De ble så dårlige at mannen min måtte bære meg ned i stua når han skulle på jobben. Han jobbet på lufthavna og hadde litt grei, kan du si, arbeidssituasjon. Fordi han var lufthavnsjef, så han var konstituert den gangen. Så han kunne i grunn ta litt hensyn til meg innimellom. Mm. Men du kom på et møte vi hadde. Så kom du, skulle du på Seljord. Det var rett over... Og når tid var det? Det var 8. februar i 2003. Og jeg husker jo dere var, jeg tror det var 1300 mennesker, det var mange mennesker som kom ja, på møte der. Ja, avisa var der også. Avisa var der, og TV-en var der. Og, ja. Og du fikk nummer 7, fortalte du meg. Det stemmer. Jeg ringte ned og sa jeg var dårlig, for det var jeg. Ja, og fikk en... Og fikk da en lapp i nummer 7 i køen. Ja, for vi brukte kølapp på det møtet der. Ja.
Og hva opplevde du når jeg var for deg? Da lot jeg, lot være å ta morfin. Vi reiste på hytta, for vi har hytte i nærheten av Seljord. Ja. Da lot jeg være å ta morfintablettene, fordi jeg ville merke om Gud grep inn. Sånn fint. Fint. Og hadde forventning til det, det hadde jeg. Og vi kom ned til Seljord, du begynte å be for meg, og lå handa bak på ryggen min. Jeg kjente ikke noe med en gang, men etter litt, du hadde latt handa ligge der, og ba litt for meg, så slo den varme inn i ryggen, der smertene var, og gikk rett opp i nakken. Sier du det? Så hele ryggen ble fylt med en kraft? Da, ja. Det var ikke handa mi som så det, men det var en kraft som kom ut. Det slo en varme inn ut av handa di. Hva tror du den varme var for noe? Det kan jeg ikke svare på hva det er for noe. Det er sikkert, det er jo Guds inngripen. Ja. For det så jo mannen min, og han så... Vi må jo kalle det for Guds kraft. Ja. Den hellige ånds kraft. Ja. Ja, og så kom du hjem på hytta den kvelden. Forklar hva... så sier mannen min, når vi kom på hytta, og jeg kledde meg, vi skulle legge vårs. Hvordan er du ser ut på ryggen da? Og jeg visste ikke at jeg hadde noen merker på ryggen. Men så hadde den fullt av små røde ringer opp hele ryggraden, som han så. Men, og jeg kjente også at jeg behøvde ikke ta en eneste morfintablett, for smertene forsvant jo i Seljord. Ja, Laila, du fortalte meg at de hadde funnet eventuelt syster eller noe på ryggraden. Fortell. De lurte på om jeg hadde også kreft i ryggraden, men der var de usikre. Jeg var inne på Radiumhospitalet og fikk en sjekk på det også. Men de tok meg i maskinen to ganger, men fant ut de var usikre på det. Men det kunne ha vært det. Men det kunne ha vært det. Det var jo der smerten satt, var det ikke det? Ja. Ryggraden. Den satt bak over ryggen. Ok, veldig og ille. Mens jeg ba, så forsvann all smerte i ryggen? Ja. Og alt? Mm. Og når du ser tilbake... Det var vel der miraklet skjedde? Ja. Den 8. februar 2003? Ja, det skjedde momentant. I Seljord? Ja. Momentant? Ja. Og siden har du ikke hatt noen ting der? Ikke. Men du har jo gått til sjekk veldig ofte etterpå det der. Ja, de holdt meg for antagelig da, så var vel noe de ikke var fornøyd med på prøvene mine. Ja. Det er rart når du har fått en kreftdiagnose, så... Men du var inne til sjekk hele tiden, men de tok ikke CT som de hadde tatt før, fordi... Nei, det var så mye stråling jeg hadde fått i form av veldig mange maskiner. Ja, så den ventet med noen år før de tok røntgenbildet. Ja. Og når de skjedde det? Nye CT-røntgen? Det er 2 år siden bare. Og hva var konklusjonen på det til slutt? De var helt fine. Prøvene var helt fine, sånn. Og også den undersøkelsen. Hva sa legen da? Også, nå skal du slippe å komme til meg mer. Nå vil jeg ikke se deg mer. Du er frisk, sant? Du er frisk. Laila, du har sikkert fortalt denne fantastiske historien til mange av dine venner. Hvordan reagerer folk når de hører det? De grøsser, de synes det er enormt stort. Og de visste jo hvor dårlig jeg var. Så de synes det er veldig stort. Det gir håp også? Det gir håp for andre. Også at de får oppleve det samme. Du var dødsdømt, ja. Men Gud snudde helt om på deg alt sammen, fordi du søkte han. Mm. Hadde ikke du dratt på det møtet i Seljord, så hva tror du om deg selv da? Kanskje ikke du hadde sotet her da? Nei. Jeg regnet med at jeg hadde gått ut og ikke vært mer. Så det er viktig å søke Gud når man er syk? Ja. Laila, hva vil du si til de mange tusener og millioner som sitter og ser på dette programmet? De som har fått kreft, de som er oppgitt, ja, de som er syke. Hva vil du si? Kort. Jeg vil jo si når at du kommer til en lege og han sier at alt håp er ute. Det er ikke sant. Godt sagt. Han som er Jesus er løsningen. Og han går utover det som er håpløst. Og da gir han sitt håp. Det vil jeg virkelig si. At jeg visste på hvem jeg trodde på, det visste jeg. For han har erfart så mange ganger. Takk skal du ha, Laila. Helbreda for kreft. Døende helbreda for kreft.
Sterke saker. Takk for du kom til studio I dag, Laila. Og du som sitter og ser på, og som har kreft, eller du oppgitt det, kanskje en annen sykdom, her det muligheter. På slutten av programmet vil jeg gjerne be for deg. Så bare bli med til slutt. Nå skal jeg be for deg som syk. Både helbredelse og frelse begynner med oss. Legen kommer ikke til oss. Vi må gå til legen og fortelle hva som feiler oss. Du kan la din tro bli aktiv ved at du ber Jesus om å helbrede deg. I tillegg kan du løse ut troen ved at du legger din hånd mot min hånd. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt og befaler den å forlate den sykes legeme. Alle former for kreft, alle hjerteproblemer, kols, astma, grå eller grønn stær, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, prolaps, slitasje, ulcerøs kolitt, kronsykdom og alle andre lidelser. Takk for at du vil helbrede syke I dag, enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Amen. Etter nærmere 40 år I denne tjenesten min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Noen ganger må vi be flere ganger for at det skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Du ønsker å få tilgivelse for dine synder og bli frelst. Kanskje lurer du på hva du skal gjøre for å oppnå denne kontakten. Det fire ting du trenger å vite for å kunne ta imot Jesus I ditt liv. Nummer 1. Vit at Gud glad I deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad ikke godt nok for Gud. Punkt 2. Vit at din fortid et hinder. Vi har alle mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Gud uendelig god, men han også pinlig nøye, hellig og rettferdig. Bibelen skiller Gud som dommer. Som en jordisk dommer må også Gud dømme lovbrytere. Synd og synderen må dømmes. Han lar ikke den skyldige slippe straff, sier skriften. Punkt 3. Vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp I rotet. Han forlot himmelen og ble født som et menneske. Siden han var Guds sønn, kunne han leve et feilfritt liv. På slutten av sitt liv ble han fanget og dømt til døden, selv om de ikke fant noen skyld hos ham. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Punkt 4. Vit at du må ta imot Jesus personlig. Takket være Jesus alle mennesker potensielle himmelborgere, men bare et fåtal har tatt imot fribilletten til himmelen. Jesus sier, «Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham.» Det tar bare sekunder å be Jesus om å komme inn I vårt hjerte. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn I ditt liv. Be etter meg høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder. Du stod opp fra de døde og lever I dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen I livet mitt. Kom inn I mitt hjerte I dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg I dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det både på norsk og engelsk.
Ta kontakt med oss snarest. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg. 5 Minutes to Heaven, a tract by Svein Magne Pedersen. This colorful tract of 10 pages describes the way of salvation in 5 points. It only takes 5 minutes to get saved, because it takes only 5 minutes to read it and pray the prayer of salvation. You can give it to others you personally come in contact with.